track you through the grass. And you ache just to smell her clothes and her cooking down on the stove. Hei! Hei! Nå er vi på tur igjen, vi. Ja. Er vi på en liten sånn lørdagstur? Ja. Det er bra. Ja. Skal vi steke litt pizza? Ja. Drikke kakao? Ja. Legge boll? Nei. Det skal vi ikke. Vi skal opp i gapahuken vi har laget. Ja. Så kose oss litt der. Ja. Da ses vi der oppe, da. Ja, og så skal vi lage film. Ja. Ha det så lenge. Du akkurat har sett nå? Rådyr. To stykker? Ja. Som løp oppe stier her? Ja. Det kult. Ja. Hvis vi stille, vet du, så kanskje vi ser det igjen. Ja. Kanskje det løp mot gapahuken vår? Ja. Kult. Kanskje det der hvem man bygger. Ja. Spennende, altså. Så når vi kommer, så lister vi borti og ser. Oi. Ja. Det blir godt med litt rande mat, eller? Det er bra. Det ser mye godt ut, da. Var det godt, eller? Hæ? Ja, men papiret er dette. Ja, men det er ikke så farlig. Så lenge du holder pizzaen, så er det greit. Det ble ikke så gærne om det der. Oi. Ja, det var skikkelig digg. Ja, den hjelper meg da. Mmm, sprø og god. Den hjelper meg. Mm, nå knaser den. Mm. Det er koselig. Lunchen våres. Mm. Og så koker jeg vann til kakao. Sjutton, 18, 19, 20. Den som ikke har gjemt seg nå, må stå. Der var du jo. Der var du jo. Sitter du fast? Nei. Da reiser vi hjemover igjen, det. Er det noe gøy? Ja, med kjellig og drømme hjem. Det er kjellig å reise hjem, ja. Ja. Da er vi ferdig med vår lille lørdagstur. Teite tur. Var det teit? Ja. Hvorfor det? Jo. Synes det var teit? Ja. Så har vi ikke dra på flere turer, da? Ja. Vil du på flere turer? Ja. Ja. Men da får vi si... 3000 milliarder! Ja, men da får vi si ha det da! Ha det! Skal du vinke? Ha det!